denne kveldsmessen. Det er jeg som er Betty Stjernen. Dette er mitt musikalske testament. Og vi starter med titelsporet Farvel. Farvel er til minne om han fyren på bildet der, Kjetil Svarstad, som tok selvmord i 2019. Han har etterlatt seg mange av oss i undring. Og det å si farvel er jo en måte å uttrykke hvordan det er å leve på. Og jeg hadde unnet Kjetil å kunne uttrykke mer hvordan han hadde det når han levde. Men farvel er jo også en måte å ønske andre mennesker, sånn som vi vandrere gjør, bon camino, ønske de god reise. Når man lager sitt testament, musikalsk sådan, så må man tenke seg om. Hva er det man har lyst til å formidle? Og når jeg tenker Memento Mori, så er denne sangen her veldig viktig for meg. Fordi den handler om utenforskap. Den handler om krigen vi har med oss selv. Må aldri være bra nok. Som egentlig gjør at det er krig i verden. Så den låten her heter Til alle punks. Og på tromma, Markus Ness. Thank you.
hjelpeløs og slem. Vi som får beskjed om at vi ikke er noe bra. Vi som trodde på de som skulle elsket oss som barn. Dette er en stang til oss som har blitt banket opp som om, som ble fortalt at livet det må sies. Yay. Da er vi kommet til kveldens første gjest. Når han var ett år, så laget jeg en sang til han som heter «Hei, min solvenn», som ligger på Spotify, og det er 15 år siden. Velkommen, Brage Kalvenes! Yay. Det er mitt tantebarn fra Bergen. Han spilte på albumet også. Ja. Og denne låten heter «Det en føler seg». Egentlig så skulle han hete «Piken». Men jeg var så redd for at folk skulle ta to K-er. Og da hadde han fått en helt annen betydning. Så, men den handler om min oppvekst, som egentlig ikke var noe særlig. Sett med mine voksne øyne nå. Ja, så det er så kult at meg og Brage kan gjøre den sammen. For du har nå sett og skjønt litt jo. Yes, sir. Det er en følelse. Vær så god. Thank you.
gammel historie som gjør at man later som om tankene gnur og stiller alltid. Det er hardt å få monster til den lille bygget som sitter frem, som tenkte et fang en gang for så lenge siden. Det er smertefullt å tro på gamle ideer som opprettholder fortidens larm og la hverdagens gli forbi. Nye hendelser, skaden som en gang skjedde og sorg som aldri gro. Det er hardt å synge om piken som ble forlatt, hun som stod utenfor en mørk desembernatt. Det er hardt å ta vare på den lille oss greit. Nå må vi ta det litt opp her. Nå har jeg fått sagt liret av meg det hardeste. Så da, tusen takk til Brage Kalven Hester og Rastbekke. Da inviterer vi tilbake en Jørgen Dretvik. Han ble vi kjent med 19. oktober i fjor. Og på den tiden der så har vi roket mye. Det er så gøy. Den energien, så bra. Så vi skal spille en låt for dere som heter Frivill og glad. Jeg har vært på et kurs som heter Frivill og glad. Ikke sant, Trine? Fra Bodø?
Susanne? Yeah. Yeah. Det er damer som løfter damer. Rock me baby! Så jeg har laget en sang, tekst, min egen tekst, på, som heter Frivillig glad. Som jeg oppsummerer kurset her. Det er kult. Slutte å håpe, så plager meg tidlig og sent. Opptog av tanker, sakte kjørt i hand. Da ville livet vært enklere hvis du aldri kom tilbake igjen. Jeg vil ikke leve så bunnet. Jeg vil være fri og glad. Jeg vil ikke leve så kuet. Jeg vil også si fra. Så kunne du være en bunta, en vokse bitt i vin. Da slapp vi å betale for alt du har stelt til. Det kunne slutte å pine opp dagen en gang. Fortiden vil forsvinne og være frivillig og glad. Tanken vil tilbake slik vi ønsker det skulle vært. Forandre slemme til snille så livet ikke føles feil. Tilbake til et opphav så skal elske oss slik vi var. Som frie individer med rett til å ha det bra. Ikke lenger være flinke i ditt spill. Jeg vil leve livet fri, glad og vil. Så tog vi bare en bunta, et voksen til din bil. Og så slapp vi å betale for alt du har stelt til. Så tog du kunne slutte å pile opp dagen en gang. Kjørte bort. Da vil livet vært likere. For vita belt og stort. Tenk om jeg var frie. Sjefen i egen kropp. Vandret på livets landeverk. Og vant i mine egne stopp. Brøt ut av fastlås. Og satte på noe høye hopp. Vi kanskje var frivill og glad. Så kunne vi være et Jesus, et voksen individ. Og slapp vi å betale for alt du har stelt til. Så kunne du kunne slutte å pine opp dagen en gang. For tiden vil forsvinne og være frivill og glad. Tenk at du var et Jesus, et voksen individ. Da kunne vi ha vandret guddommelivet. Reis ut med livet frivillig og glad. Frivillig og glad. Strana mannskor. Fantastiske gutter. Yes. Farvel. Det er et mangfoldig ord. Og jeg har sagt farvel til musikkbransjen for lenge siden, i 2017. Jeg laget mitt eget plateselskap og gitt ut masse låter siden den dagen. Sammen med han karen her. Blant annet Frode Dyrli Angelsen. Ja, for du kan liksom ikke si nei til sjel. Det går ikke. Når sjel kaller, så er det. Må du lytte. Og samtidig så er det noe med den kreative biten. Den eier man selv, ikke sant? Man trenger ikke være i musikkbransjen for å få til den. Men det, når det er sagt, så satt jeg i 2013 og så på TV. I min godstol. Kjempemisunnelig på Margaret Berger. For hun vant Melodi Grand Prix. Og jeg kunne ikke la være å skrive denne sangen til hun. Hun sa noe veldig lurt, og det får dere høre om i sangen. Frøken Berger heter denne.
redd som far for å synge sangen min igjen. Som går det når de satser alt på suksess og lurer på de som vil trekke deg ned. For roen og troen ute ble jaget til at de andre skulle se og gi oss bekreftelse. Forskjellige stemmer. Vi kan gjøre forskjellige greier. Og vi kan også gjøre det sammen. Vi spurte Margaret Berger om hun ville komme og synge på platen. Men hun har fått barn. Hun hadde ikke anledning til det nå. Men Kristina! Så jeg ville gjerne ha muligheten til å si noen ord. For nå skal jeg presentere en musiker som er oppkalt etter en Ole Pausan. Og han er kveldens kapellmester. En varm applaus til Ruben Marius Jonsen. Ja. På denne platen så har han musisert, komponert, arrangert, levert, inspirert. Hatt mye ansvar for oss. Ja, og produsert og ja. I hvert fall, han er sikkert veldig mye irritert på mora si. Og med all god grunn, det er du som har dratt meg opp igjen. Jeg har denne god stol. Og, nå er det deg. I hvert fall denne låten vi skal spille nå, laget meg og han sammen for 11 år siden. Da var du 15. Og selvfølgelig, mine venner, den heter Hjelp meg. Brutte løfter, skumle timer, dukker frem som larmene mine. Sprenger på som røde gymstokker, som er klar, som begynner å gå. Jeg vil ikke tenke på det, jeg vil ikke drikke på det, jeg vil ikke se det. Eller bli en del av det. Jeg vil ikke invaderes, jeg vil ikke kontrolleres, jeg vil ikke ha det. Eller bli spist opp av det. Og hjelp meg til å se realiteten. Vis meg
Har jeg laget kjøl. Klar i støl. Men man jo allerede alene. Så nå var det Ruben som ønsket seg denne låten. Så han har arrangert den på sin måte. Og denne låten en dedikasjon til mannen i mitt liv. Så jeg holder på å bli gammel. Sammen med... Ok... Ja. Må med stripe. Ok. Greit. Mitt sårte hjerte tigger om å bli eldre. Kan ikke saligheten føre meg langsomt opp og frem? Inni meg dunker et skrik fordi jeg tviler på meg selv. Uroen føles som svik og blir forsterket når det blir kveld. Månestripene lyser gjennom vinduet mitt, men uvitenhet og skyld tåler blikket ditt. Du puster ut ro som smelter og fordeler seg i meg. Jeg føler meg hudløs og naken. Mens land vokser blomster, og da vokser også vi. Må du leve evig og skinne, og aldri bli trakket på og lei, nei. Må vi stripe den lyse gjennom vinduet mitt, min uvitenhet og skyld tåler. Gjennom vinduet mitt, min uvitenhet og skyld tåler blikket ditt.
lyse gjennom vinduet mitt. Ja da. Tusen takk. Jeg synes egentlig at det kler store scener ganske bra. Jeg føler meg i form. Dette var litt gøy. Yes, yes. Vi har en helt sykt nydelig låt, synes meg og Jørgen også, selvfølgelig. Som, denne teksten skrev jeg når jeg var ute på vandring fra Stiklestad til Roma. Det var en sprø ting å gjøre, men det måtte til. Så begynte på han der i hvert fall, og så fikk Frode igjen laget en nydelig melodi på denne teksten her. Og den heter Guddommelighet. Det hender at vi føler oss ensomme og forlatt. Våger vi å nærme oss vår egen indre skatt? Juvelen som kan hjelpe oss til å føle oss nok av verd. Tunnelen ut av mørket er forsvart med gamle sverd. Kanskje må vi vandre for å lære oss å gå. Kanskje må vi slippe tanken mens vi får ideen og verdien av livet som vi når. Guddommelighet, guddommelighet, bli hos meg, lær i meg. En som ikke strekte, eller en som bare slåss. En som ikke mestrer, eller klarer dagens krav. Er det mulig å slippe taket og finne sjælefred? Kanskje må vi streve for å lære oss å leve. Kanskje må vi angre for å få til å forandre. Kanskje slippe tanken mens vi ennå kan forstå at livet det må leves mens det foregår. Guddommelighet, bli hos meg, lær i meg. Fint å komme ut av egen selvgodhet. Mange samme skogen som bare står og ber. I flere hundre år har de samme trær stått støtt. Mens vi går hit og dit og aldri blir fornøyd. Kanskje er vårt mørke bare innbildt svart. Kanskje er demonen tanken som satte fast. Kanskje kan vi se på det som selvmedlidenhet. Og slippe gamle tanker som en gammel sekk på te. Guddommelighet, guddommelighet, bli hos meg, lær i meg.
har flere sønner her. På tide å presentere den, han andre på scenen her. Han også fotograf. Så han ringte meg, til meg midt på natten en gang og sa, da han var på familien, hun har stjelt kameraet mitt. Og vi hadde ikke forsikring. Det var jo ikke så lurt. Men det bestemte meg den natten for å ta foredragsjobber så jeg kunne kjøpe et nytt kamera fort som bare det. Og så skrev jeg den teksten her. Så det kom jo noe godt ut av det også da. Så vi tok oss en sånn foredragsjobb først på Namsos. Så vi bodde på Namsos Rock City, og så kalte vi foredraget for Asperger slash punk, gammel punkrocker og utenforskap og når flaskehalsene trakk. Og det der gikk helt hjem det, så det var jo god butikk det også. Så ja. Så dermed er det sagt, Jon Arvid Jonsen. Så den, det er litt herlig med blåserekke da. De spruter litt liv i låtene våre. Vitaminos. Sigurd Støye. Are Hofstad. Og sønnen hans, Arthur Hortmann. Her er det familie på høyt plan. Markus Næss på trommer. Og der står mammaen. Og tanten som laget grafisk på platten. Da har vi sikkert Leggen Vik her som lager cover også. Det er så gøy. Og Vilde så koret. Ja da. Så dette her er gøy. Og Raimond har spilt det på to låter. Men han er på spillet og på Ladekajen til Terje Tusseland i kveld. Så. Men det har vært kjempegøy prosess vi har. Ja. Kose oss. Når det er sagt så har jo Morten Skrøder som har laget blåsear i dag. Han har spilt trompet og er på en betalt jobb. Det har jeg sagt veldig mye her, egentlig. For disse gutta her gir meg dette i gave. Og dere har alle betalt dere inn. Det finnes ikke gjesteliste i mitt liv.
For sånn er musikkbransjen blitt. Så hva tror dere disse pengene går til? Det er ingen som vet hvor dyrt dette kjørtet er i hvert fall. Det er helt sikkert. Nei, i alle fall. Det er veldig, en ting til, det er veldig rørende. Og takk for at dere er her. Mange har kommet langveis ifra. Trine fra Bodø og en gjeng fra Stavanger, Erik og familien fra Bergen, Nikolai og ja. Og det er flere fra Bergen, Ole og Siv. Ja. Og så har vi fra Kristiansand, Eirin. Og min tante Karin fra Sandefjord og Grilis fra Oslo. Hvis jeg har glemt noen, så våkner jeg klokken 4 i natt og roper navnet deres. Men jeg vet i hvert fall det er veldig kult at min gode venninne fra Island er her. Med mann sin, Kristin Stefans dotter. Og Ingvar. Yay. Ja, det var mye prat. Jeg er jo bergenser. Så nå kom vi i gang. Men denne låten som kommer nå heter Forventet. Den ble laget i 2006, og da den gangen var den mannen, Chris Stemland, Chris Allen Myrbakk Stemland, var tekniker. Har vi komponisten her blant oss nå? Nei. Men teksten laget jeg, og det ble en låt som var kul da, men han, Ruben, ville gjerne arrangere den på sin måte, så det skjer altså nå. Forventet. Skulle aldri gjort det, men jeg gjorde det som ble forventet. Samme kan det være, jeg har gjort det igjen forventet. Yeah. Jeg tar små steg for å stå mer støtt. Og jeg har lyst til å fri meg selv langt ifra det. Jeg er på han igjen, jeg famler meg frem. Men jeg har ikke tenkt å sitte fast så lenge. Jeg har tenkt å fri meg fra ditt sløve blikk. Men jeg vet ikke helt om jeg har noe mer å hente. Jeg spender min vinge. Jeg trenger. Jeg spenner ifra, jeg har en bakke å ta. Jeg har møtt en vekk, og det var helt som forventet. Jeg ramler igjen, jeg famler meg frem. Men jeg vet ikke helt hvor det bærer seg. Men jeg har aldri tenkt å sitte fast så lenge. Jeg har tenkt å fri meg fra ditt sløve blikk. Men jeg vet ikke helt om jeg har noe mer. Thank you.
Sigurd Saue, han den mann som har kjent meg lengst I dette rommet her, tror jeg, som har spilt sammen med meg, ja. Hæ? Han død ble 60 før meg. Nei! Og denne ungdommelige gjengen baki her, hva snittalderen var da? 80. Det vakkert. Jeg synes dere kjempevakkert. Oh, det, jeg har lært en ting av Moritz. Han spiller sammen med Ruben, som kommer I bandet etterpå. Jeg har kjent at siden han var en snørunge og spilte I sånn garasjepunk, og det gjør de igjen da. Og han bruker alltid å si til publikummet sitt, «Dere så nydelige!» Og det dere! Alle smiler, det veldig gøy. Jeg ser dere har det bra, det kult. Men som sagt, vi har tre låter igjen. Og denne her jeg nødt til å si noe om først. For jeg hadde angst en gang, en periode. Og den satt seg fysisk I kroppen. Og det var som en sånn rått I ryggen, har dere kjent det. Og da stod jeg I kø hos en psykomotor I et år. Og så tok det hun 3 timer, så var det vekk. Og hun ba meg om å beskrive hvordan den angsten så ut, og hvordan det føltes. Og så trykker hun ut av kroppen meg. Hun står der, altså. Elinor Bjerkholt. Yeah. Så jeg laget en sang til hun. Og den heter «Da du la en hånd på meg». Som en fremmed satt fast I meg En sleip og uven gjest holdt grep om meg Skjedde som en bolt En sementer klump En slags stevel Som bare ville meg ondt Kjente så det aldri slapp helt tak I meg Det var som om Alle skulle bli bra igjen Noe strittet imot Og ble fienden Det var Som om jeg ble fengslet I min egen kropp Som om jeg ble kvilt og aldri skulle få det godt Så går du og la en hånd på meg Hånd på meg En hånd på meg Hånd på meg Kjente som noen ting om det seg opp I meg En sleip og uven gjest holdt et grep om meg Kjente som noe trygt og hardt ble mykt Løstet steget så stygt Det kjente sånn En stive strengen beløsere Og jeg Som aldri har vært særlig glad Ble plutselig myk Og fikk det veldig bra Og jeg Pusset inn luften der det sto Sementet slapp taket Det var angsten som dro Den la en hånd på meg En hånd på meg Hånd på meg Hånd på meg Der la en hånd på meg
Bravo. Kjenner dere hun igjen fra videoene? Dansevideoene vi laget. Så vi skal nå da nærme oss de to siste låtene. Og Leve vel, den ble laget i studio. Faktisk teksten ble skrevet mens jeg sang. Og etter å ha jobbet med teker en gang, så var det alltid snakk om å gjøre alt i one take. Så den innspillingen er faktisk, vokalen er lagt på ett take. Alt er ett take, ja. Det er det faktisk. Blåsen ble lagt etterpå. Da har jeg husket alle jeg skulle huske. Sa jeg at du kom helt fra Bodø for å komme hit? Ok, fint. Alt i orden. Meg og Leiken, vi kommer til å sitte der ute etterpå og signere plater. Om ikke dere har platespillere, så er det et utrolig kunstverk. Og vi har bare 250 stykker av den. Så det kan jo stige i verdi. Så kan dere se på det verket mens dere hører det på Spotify i så fall. Eller alle de andre digitale plattformene. Så. Da tar vi to låter i ett. Og vi bare gjør det. Lev vel! Ah, kom igjen! Du trodde ikke på det, så våget du lær. Det begynte å brenne, det begynte å fortelle. Store flotte eventyr og drømmesøm. Det er bra for syken og livet vårt. Du får det til som du vil. Får det til som du vil. Det er med livet som med kaffe. Det må nyte som verden på lasse. Lever! Glemte deg helt, Per Christian. Og takk til min stesønn fra Hjemnesøen. Og til Stein fra Saupstad. Ja. Så da tror jeg jeg husker tallet. What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on me? Lend me your ears and I'll sing you a song. And I will try not to sing out of key. I will help for my friend. I will help for my friends. Try.
when my love is away. Does it worry you to be alone? I don't know. How do I feel at the end of the day? Are you sad because you're on your own? Yeah.